turboen. Litt til. Ja. Litt til han får rusen. Du må ruse litt. Jo. Ja, det er jo plass. Jeg tror Alexander tar opp lyd, så du må gjøre det litt til. Men det er tøft å høre på. Ikke vær så tatig. Nei. Det er bra nok. Nei, litt rann. Litt sånn vrum, vrum. Nei. Det er bra nok. Men jeg synes ikke det. Nei. Nei. Kan jeg få prøve gass, eller? Nei. Ja, jeg tror jeg hadde hørt en lang vei. Måtehold. Jeg tror jeg hadde hørt en bil av lang vei.